Ginger GM, Mr. Williams himself, rated with a group of 111. Well, how are you today? Have you been pushing your earnings calls? That's Harry Nash. We're playing hand and brain. What is this card? We're having a bit of a brain run. From Germany. Hvordan har Masterland vært? Masterland tenker du på? Jo, det var helt ok. Litt lite folk i år, men ellers så har det vært helt greit. Det har vært ganske chill for crew i hvert fall. Nå skal vi ta oss og sitte og lande litt med oss i crewet. Vi kan game litt Counter-Strike. Litt trøtt. Ja, jeg ser den. Det var vel sent på dere også. Jeg var ikke hjemme før jeg var fem i går. Morgos. Så jeg ble faktisk ringt og vekt i dag. Da hadde jeg sovet forbi alle alarmene, så jeg tror jeg ble ringt og vekt rundt 1:30 eller noe sånt. Ikke sove et halvt tid med selskapet i natt, så startet streamen igjen. Åja, satt du oppe hele natt og hun på TG. Maskin. Så bare, vi har bare to seg. Ja, hun hadde vært alene, så ville ikke det siste. Alene? Åh, jeg er på TG? Ah, ok. Ja, jeg måtte bare lese den to ganger, så forstod jeg hva du mente. Ja, men det er snilt av det. Kompis. Nå må vi se, nå skal vi ta facet her. Uff, stakkars Ida, du skal kjøre helt til Stavanger i dag. Jeg streamer, du snakker med chatten. Noen har vært på TG og skal kjøre helt til Stavanger. Kommer han seg hjemme, altså?
Nei, jeg er ikke kommet hjem. Jeg tror ikke Niklas heller har kommet hjem ennå, har du det? Åja, du har kommet deg hjem, ja. Åh, det er litt fordel å bo nærme, har jeg. Nei, det var til setteren, ja, ok. Jeg antok det litt ofte, for jeg er jo ikke hjemme. Ja, ta deg, så sover du, Niklas. Kom igjen, logg på. Vil du ikke logge på? Må jeg gå inn på Face i dag, da. Så prøv å komme opp i 9-10-tida. Ja, men hvis du sover til da, så klarer du i hvert fall å legge deg sånn litt utover natt, og ja, skal det gå an greit å snu det da, tror du ikke det? Nei, jeg kjenner ikke trøtte selv, så vi ble ikke så veldig sen i dag, håper jeg, og så pakker jeg bare bilen ned, kjører hjem, hiver alt inn og går og legger meg, tror jeg. Vi har jo lokalet til klokka 10 i morgen tidlig, da, så jeg vet ikke hvor lenge vi blir, men vi tar det til det kommer. Nå har vi DJ Enger som sitter og styrer musikken på store skjermen, så slipper jeg å tenke på det. Hjem til lobbyleder. Nei, du får sove godt, Niklas, og sånn. Prades med, vet du. Ikke pakke ned den nå. Nei, vi har ikke loten. Vi har lite krulene i dag. Bare oss i kruet som er igjen da. De fleste har jo... De fleste har jo gått hjem og lagt det. Nå er det bare hardcore gameren igjen. Ja, du skulle være her loten her, så kan du sitte og game i dag også, he? Ja, hva konge. Ja. Jeg skal ta litt feie sitt og slappe av og skille den i dag. Ja, jeg har forstått dette her. Jeg har akkurat bilen tilbake. Den er ferdig fikset og alt nå da. Ja, delvis. Jeg må snart bli ferdig med den bilen der, det er jo bare en sånn en pengebruker jeg kan nå. Nå rett og slett enda skjevt, satt. Det er jo rene bucketlist med den der bilen din, jo. Hvordan går det med Doff-Doffen i dag da? Ute og festet i går, eller? Eller er det bare mye jobb ennå? Kan ta på GoPro mens vi venter. Ja, hvis jeg ser gjengen.
Så har vi da DJ-en, det er han som sitter på et singelbord alene der. Jeg har så mye utstyr at jeg ble sittende sånn der bak han. Det er iallfall ikke tos, så det er bra. Hæ? Ja, det er iallfall ikke tos. Jeg kan godt sette på Ricardo igjen. Nei. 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 Det er lov til å ha Ricardo på stream. Det er ikke det som er fokuset. Det så sånn ut. Det er dansingen hans. Det du ser på hjemme er bare lukket et øre, det kan du se alene. Skal jeg sette på skikkelig gansje, er det det du sier? Nei. Nei. Artwork er lov, vet du. Ja, nå var det en mann som sto og danset i tangatrusa med rumpe og bar, kan du si, og tok og flosset. Det var ikke jeg interessert i å ha bakgrunnen her. Lov det, ja. Jævla grepsa hele gjengen. Eirik! Ja? Satan ta deg, altså. Få vekk de nipplene! Satan, altså. Hvor er alle folkene? Få popping til å vise dance moves på gulvet og si det er så god plass nå. Jeg skal si det til han litt. Er det meg? Det var jævla høy musikk nå. Så, hvilken skal vi ta? Vil du gå for info eller overpass? Loten sier du må ta litt dance moves for han, og nå har du i hvert fall god nok plass. Han skal ikke danse for noen, sier han. Loti! Så sensitiv mikker med oss her. Da han plukket opp røy helt imot av henne. Hvem er det vi mangler her inne? Håvard? Thank you.
Nei, han var ikke så gira på det lorten. Good luck, Miroshin mitt. Nei, for du. Kan alle dere tagge en sånn ting for finishen på de, siden jeg har start track? Du trenger start track, du har jo start. Psh! Da spurte jeg først. Nei! Hva faen er det som skjer? Han sitter på B og henger. Oi! Monster? Nå er jeg for deg forvirret. Jeg spiller B, jeg. Huten, Ivan. Hva som skjer? Oi, herregud, det er jo ikke så lider. Satan. Null. Jeg kom ikke på at jeg var lider. Jeg går B, Molly og Flash. Flash over. En lip. Wow. Jeg kan skru av den musikken snart, det er ikke blitt normalt. Satt det. Åja, jeg klarte ikke å hoppe vekk en gang. Jeg. En eller to pull. Faen, du må jo damage da, Karin. Jeg følte jeg hadde ding, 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 hei. Ja.
Hiver decoy på site. Oi, de har en forbi boiler. 23? Nei. Ja, jeg tror de sprang til B, I guess. Nei, han var kvar. Ja. Folk på B. De kommer B. Ja, de faker. Vi må ikke kåle det for pakket for showene. Altså. Så det bare en construction. En kar på B. Han fortsatt kar. Det var en kar nettopp, så kan vi nesten ikke...
Folk på vei inn nå. Jeg er blind. Ja. Skal vi bytte om litt? Er det noen annen som har lyst til å gå bedre? Ja. Du, kødde du faen ikke? Ja, han kjøpte meg under smoken, akkurat når jeg gikk forsiktig forbi. Han var sikker på hvor du var. Han springer hele B, men så kommer han og så kikkelpikker Karin i hjørnet der. Det er sinnsnatt for shit. Det var en inn i B, så en balkon i. Du, hva faen for en peak på disse folkene her? Kom en til. Akkurat når jeg ga opp lang der, så kom han og hekste meg. Jeg forstår ingenting. Ok, da holder vi ut og finner en annen. Men vi er ikke sikker midt. Ja, det er, ok.
Ingen lang ennå. Står bare og sprayer. Uff. Level 10 boosted. I hvert fall 2 second mid. Jeg har rygglocks. De har halfpipe, tror jeg. Har du det bedre alene, eller skal jeg rotte? Okay. Ah, jeg står! Åh, jeg så ikke faen ikke engang, jeg. Dana klærer apps. Faen er de kom så da, men. Ja, det er Molly på Hachien. Der skulle du ha brukt Mollyen din, vet du. Gutt. En til short. Ja, han er low short. Ja, men det har man. Han ser så mye. Ja, men jeg hittet i hvert fall. Han gikk lang, men jeg stod bare ved bjørnet og pik. Så jeg vet ikke. Var ikke han bak skuteren? Jo.
Ja, jeg har ikke in-game-lyd av en annen grunn. Jeg står ikke hva som skjer. To stykker second mid. Hva som skjer? Jeg står bare til AFK i lib, to sek. Nei, han er ikke mye ute i OBS heller. Hva faen har skjedd nå da? Ja, jeg styrer med et eller annet. Prøv å kjøre 4 på A. Ja. Ikke som de er interessert i denne lenger. Remove any doubts in your head. It's us or them. Throwing fire. Grenade out. Laying down smoke. Det er smidt. Smaker short. Det er smidt. Nei, det er... Oi, faen! En hadde jo... Åh, to hadde jo krosset gjennom fra mitt. CT, kanskje? Ja, de går la. De går site nå. En mitt. Mikrofon muted. Sånn, nå fikk jeg få fikse det. Når jeg regner merkelig grunn, så ble det sånn at de liten kukkpunkter var ut inn på OBS. Jeg vet ikke hvorfor. Det er jævla plagsomt. Jeg har ikke lagt merke til det selv, så beklager jeg det, men det er godt å gå safe her. Mikrofon aktivert.
put a spell on you. Han är low. Så! Ja, han står pika lang. Såklart bommer ju aldrig han. En har pushat upp. Kom pusha henne sammen. Ja, en lei. Ja, han så bullshit. Fy faen! Wow. Jeg fikk skit å se hit den en gang. Jeg bare piket Jana forsiktig og pang rett inn ut da. Det var ikke sjans å gjøre noe. Jeg har jo pushet allerede. Ja. To banan. Hva er nøysa da? Jeg har to spots med RNA til siden. Nei, jeg smaker toppen mitt. Nei, jeg trykker dekken mitt igjen. Få si i gang. Haps. En i... En forbi boiler. Jesus, en balkne. Hæ? Kjøre. En balkon i en app store. Tets. Så kan jeg ikke. Midt. Ja, ah, sitter ni absolut. Pushen ner mitt. Hand up. Jag går plant upp. Jag kommer. En här. Det sätter här. Ja, jeg må plante deg. Russian. Trenger hånd da. Hva gir de sekken mitt og løfter meg? Nei, bare hold det i litt long range. I stedet for å pushe den i SMG her. Åh, han ene hittet. På scout. Han er over TV-en der. En pike. En hjem til høyre, en... Smok lei. Det går B. Minst to stykker B. En seter og en... Ok. Sist sjekker. Har vi noen smak? Smaker du seter? Jeg har en flash der.
Jeg kan legge en flash rett over. Ok. Flash er CT. En er CT. Ja, CT er over. En kan. Ja. Det var jo en løsning på problemet. Ja, men sende Carly den. Ja. En der. Nei der. Flash med. Pushen her. Vi pusher. Hei til. Lover. Min. Ja, hallo. Spørs min. Hei til. Min. Det er en til der. Kjør på. Takk for det. Hei til i smoken. I smoken. Høyre. Ja, han er der. Åh, jeg tror ikke jeg kan. Jeg kan legge den over da, stikker den. Det er viktig bare ikke å stikke den når vi pusher sånn. Skal du ha over, Røy? På en stående effekt. Nei, det er noe. What? Ja, ja. Push igjen! Sekken min dør. En banan tagger. Ah, Kraus. Kjør det. Nice. De sa jævlig kjært med oss og tanker, så. En molje kan jeg. Så klart! Herregud. Mikrofonen muted. Shomi sitt lag vant mesteren i år. Mikrofonen aktivert. Jeg hopper med nøyden i hvert fall. Nice, jeg skal gå på bedre. Vi må alt over en ny boks. Gå, gå. En kom banan. Siste sette. Han er helt til sette spawner. Akkurat der man spawner normalt. Det er bare... Okay, han skal save i hvert fall. Han er i toppen mitt. Han går nok mot broiler.
Nei, vi har ikke gjort det i år, for det var litt lite folk i år morgen. Microphone activated. Ja, ah, to, tre pusher på banan i hvert fall. Det er ikke. Du er alene nå, Tappy. Jeg trekker bare. Hvis det var tre banan, så kom det inn. Den var mer, jeg vet ikke, men det var i hvert fall tre jeg så. Vi måler de ute. En på sight. En bag, oi. Kom ikke lei. Let's go. Bare ta opp et. Ah, to lang. Ja, to sight. Ja. Jeg kom midt nå. Cool. To sight. Nå er jeg sent. To kuler. Ja, jeg tørde ikke å reloade det. Hva er noen skal legge? Ja. Her da. Legg en AK, legg AK. Da legger jeg en ekstra. Jeg tar en AK. Ok. Pass på push. Ta sikkert midt. Flasher midt. Det smoker sikkert midt, faktisk først. Jeg har holdt hele sikkert midt. Jeg måler jo bare i hvert fall mulig. Jeg kan smoke krossen på det her, hvertfall. Vi smoker seta. En av P på B. Smoker deg. Du er alene nå, Røy. Jeg tror jeg må løye å komme. Ja. Nei. Jeg sitter der for ellers. Konstrukt. Ok. Prøv å kjøve. Nå. Kjør på. Nei, jeg ser deg faen ikke engang. Åh, jeg er med fontenen nå. Ja. Det er han som piker Kondi, han så jeg faen ikke. De er tre stykk der, Piker jo ganske senere, så han hadde sikkert flyttet på seg. Går for han, da. Ja. To av P på B. Smok tidlig, vet. Malt av dyp. Close, banan. Skal vi gå gjennom midt til CT og B? Ja, nå er vi bråkt, så nå må vi bare få igjen. En pitch på A, av og til. Åh! Åh, det er en bag deg. Hello. Ja, det er det. Faen, han er trenger. Jeg må bare kjøpe. Busta. En kakeflasje, der. Det var en her.
Nå er vi alle fem her. Jeg holder nede, jeg. Jeg tar smoke her bak, ass. Da var jeg. Hanji. Okay. Jeg har det innesperret her. Oi, da pumper nå. Ikke pick 1 og 1 da, hvis 1 døver så må vi bare pushe. 1 ikon med AWP. Ja. Nice. Jeg vet ikke om det var AWP'en. Det var ikke smoke. Nice. Oi, bak, sak, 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 sak. Ingenting midt. Plante. Og spille live. Kon. Ok. What? Ja, ah, visste du hva som ser det. En tek på setet. Hvis den er jakt eller annet, så ser jeg den. Jeg kan komme på den. Fink igjen. Sånn, ja. Det er lite penger. Nice hopp der. Da var det å ta den, ass. Jeg tar den, ikke. Det er ingen spotter mitt. Oi, 3 nades. 3 nades ned banan. Og 3 stykker bananer. Ja, nei, en tek skal hjelpe. 4, var det 4 nades det? Det var 3. En kar, han er han. En balkon. Han er hittet av balk. Det er pitt nå. Jeg spurte ingen lenge. Jeg spurte short. Han er mytet opp. Fortsett her. Mytkontroll. Hva? What? Jeg vet ikke hvor han var. Jeg så han ikke. Han er inne i smoken. Lilla, ble med? Ja. 25 sekunder igjen. Da er han i pet. Nei! Ok, det er han rett ut for lib. Dø. En i balk. Pet, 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 kom igjen, ta han. Ja, ta på pekene. Smoke. Smoke line. Vi må ha en sånn hammer. En kan vi kaste nå. Ingen har sjokk. Nei, ta og smak. Nei, en sjokk. En sjokk. Halle. Mikrofon muted. Halla, oppgave noen legger... Jeg er bare litt fokusert akkurat nå, beklager det. Legg av, kan legge av. Prøver å snu dette rundt. Jeg kan legge inn. Vil du ikke av, P? Hvem vil du av, P? Nei, nei. Nei, da spiller jeg med han. Mikrofon aktivert. Smoks med. Dobbel smoks. Flash i bananen der. Ingenting second med. Jo, en kvart. Hvem som smoker den? Oi. Jeg vet ikke, jeg parkerer smoken.
Jeg legger setesmokken, vent da. Jeg smoker setet nå. En korn, en korn. Faen. Den tar korn. Å! Nice! Klær seg! Faen, du blokker meg! Helvete! Jeg prøver å klære seg, så går det å blokke meg den. Fitte. Han lurer. Ja, du lager jo lyd, så jeg vet jo med her, så må jo fly fra her. En lei, velt død. Okay. Jeg har en CT. Ah, han pusher smoke! Faen. Det er ingen lei. Jeg er så opp til dette. Kom av, boys. Der. En, KB, KB. Pit, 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 pit. Ok, men ja, man har ikke pack, man har ikke pack. Pit, pit, pit. Hold av vann. Jeg flasher den. Det er overtime på Facebook, forresten. Ja. Jeg dropper en. Jo. Faen, det er lite penger. Kommer til å gå B igjen, jeg. Jeg holder sekken mitt bare for at det ikke push. En B. Dårlig midsmål. Pass på. To apps. Ja. Kan man pushe til apps? Apps. Vent da, jeg har smoket. Nice. Åh, vent da, jeg bare bruker tida. En bak oss, T-spawn. Ja, bare hold den. Nice. En mid, push deg. En... fontenen, ja. Hvor er det? Kom hit igjen, skjønner. Pusher i alle fall siste, ikke sånn. Bare oppe til venstre. Så skal jeg sekke med den, liksom. Du springer deg. Jeg har en smoke for short. Library. Ok, slide. Jeg kan blokke meg! Nei! Ligger jeg begge to pusher han litt. Vote for the next map. Oh, ja. What? Hva er det for noen greier? Jeg må sjekke han der inne, han er litt sketchy, ass. Men jeg må leave litt. Jeg må kjøre popping. Så jeg meldte etterpå igjen. Han er litt der, booster. Illida. Hvem er det fire? 1300 matches nesten. Microphone muted. Oi, det var ikke det beste å puste gamet det, ass. Uff.
Blokka lik TK og skyt gjennom han. Vi må se om vi tar dere igjen her nå. Har dere snakket mye her. Hehe. Da gjør du det feil når Tuna er en professor der for kjærens jeg har, back from TG Insanity. Ja, var det gøy på TG, Nungu? Så tar jeg så fyra på litt musikk, altså. Tar meg en kjapp røyk. Den ene skulle kjøre den andre til bussen, så... Men så, jeg var bare på søk, hilset på en del streamers og søft til laggang. Ja, jeg har hilset på de fleste i lag nå, men jeg har ikke hilset på Weezy eller Lissy. Og Dennis, det er vel de tre jeg mangler fra de som var på... på TG-en. Men ja, vi må jo få til det landet. Det er vår konge. Det er jo ganske greit lokale her til å ha land. Nå fikk vi jo kommet med 1000 linjer bare med en telefon, så... Så har vi DJ. Jeg kaller han bare for DJ Enge. Jeg sitter der alene på en pult. Vi må se, hehe, jeg mangler litt utstyr før det blir streamer meg også, men da er det lagrepresenting på meg også. Ja, ja, men det høres bra ut, ja. Alle må jo begynne en plass. Søndag i dag, ja. Ta med 2017-liste da. Så skal jeg prøve å mute av mikken litt ofte her, og så slipper dere å høre på den der bakgrunnsløyen til han DJ-en vår. Prøv å finne hvorfor lyden nok tuller seg til, det skal han ikke gjøre. Nei, det er bare crewfolk som sitter igjen og gamer litt nå. Vi har jo lokalet i morgen, så derfor sitter vi bare igjen en vindgjeng. Jeg har to stykker på siden av meg også her, for ikke sitter det. Men ja, jeg tar bare med en kjappe sikker, jeg også, jeg ber det.
Fat Man Scoop, Hardwell, W and W. Let's go, let's go.
Ja, la oss sitte her i Kvistad, for vi står sammen nå. Bøla sitter jo her i Kvistad, for vi står sammen. Oj. Unnskyld. Det er ikke mye godt å ta i det, jeg tar det. Det er ikke mye godt å ta i det. Like skummelt hva jeg tar, for når Victoria er sikker og plutselig kommer vi med pappa en fri. Setter du på cheeky freaky nå, Tappi? Hva? Du snakker med deg. Nei, nå sitter, vi har jo lokalt i morgen klokka 10, så vi sitter noen i crew og sitter bare og gamer litt et par timer når vi sånn slapper litt. Vi er lei med å United i dag, jeg blir lei med å United hele tiden, så det er jo fint. Da er vi to. Ja! 4-0, ja, men det er jo bra det. Er ikke 4-0 mot United bra? Snakket en Liverpool-fan her, Phantom, så for meg er det helt supert. Men Liverpool spiller om en halvtime. Du er så bult.
F-deg tar på. Skulle ikke sett den da? Smaken er som baken, Phantom. Den er delt i to. Fuck jo! Men problemet med min bag er at jeg har et brunt hål. Det har passet meg enda ut her. Det er fotballen passet inn i det. Ja, takk. Det er så deg av fotballen. Alt det ikke spilte, men ikke noe så bra å gjøre se på det. Kjekt å spille selv, bare for fun, men bare ikke sitte der i to timer og se på en jævla kamp. Se på noen hunder og homoer springer etter en ball. Det er mye homoer, det kan du være sagt. Sånn som de går og klemmer og kjusser på hverandre når de skårer. Ja, fine damer er med når de kan vende. De er bare ute til pengene allikevel. Du var en gang mannesupporter du også, Jan. Nei, jeg har alltid heit med Liverpool, men jeg har ikke brukt mye tid på det. I hvert fall de siste 10 årene. Før pleide vi å samle sin gjeng og drikke og stride, altså vet du om vi får kamp. Det var gode tider. Det var en ute på øynene her som hadde pub ute i... De hadde restaurert låven. Lagt pub i kjelleren der. Det var chill. Som på kampen og drakk øl fra tappekranen. Kan du gå og ta stolen den tilbake nå? Hvordan ligger det igjen i tabellen nå da, Phantom? Og siste jeg leste så var Liverpool ganske godt an. Vi klarer godt å køse den igjen da. Jeg har ikke sett den. Ja, stemmer det. Det var sånn jeg også. Nei, jeg tenkte å se om jeg så hva er veloen den her? Er det noe liv på stream? Jeg var level 4, han begynte på NPL, og så startet jeg bare ned og ned og ned, og så gjelder toxic, så jeg ga faen og sånt. Level 1? Nå ja. Jeg har bare dukket ned. Jeg har ikke meg noe. Jeg er den her, jeg går ikke. City vinner nok igjen. Du tror det, Jan. Kappa. Noen gud, og hva han ble? Ja, forsvant han igjen. Hvem? Jeg snakker til disse. Ja. Jeg ser ikke han. Ja, han har sikkert gått videre. Han. Jeg ser Topaz også ligger og lurker litt her. Det er jo kjekt å se at hun også kommer tilbake og sier hei. Sier hei. Hallo. Hola. Her er en bragd i fotball. Det er når jeg vurderer å avlyse Danmarks hundetur på grunn av lite penger. Spilte igjen typisk og vant 11K. Damn! God invest. Det er på channelen din nå. Du må jo godkjenne at du er med mature audience. Ja, så klart. Du er jo lokale. Jeg har aldri fått den før. Kjøpte meg en dalegenser til 1000 kroner. Wow. Kjøpte meg en dalegenser. Nei, hva faen har du gjort? En dobbelstrim. Nå har jeg mye selv her, den ligger ikke. Indonesian.
Ok. Nå er dere på storskjerm, folkens. Once as us, always as us. Stemmer det. Oslo-gusten, det. Er du fra Oslo, Phantom? Nei, jeg trodde de snakket om Eirik, jeg. Nei, jeg snakker med de, jeg. Ja, ja, men jeg trodde de snakket om Eirik i chatten. Ikke som once as us, always as us. Nei. Jesus, enig jakka meg kostet... Oi, helvete. Jeg tror ikke jeg pleier å kjøpe jakker til den prisen der, altså. 2500, da. 2500 for en jakke, det var jo ikke så galt. Da kjerten der også. Jeg tror ikke det er lettere for deg å se der. Bare på tilbud, jo. Bare på tilbud. Koster jeg noen 2K? Ja. Så betalte han 2,5. Nei. Nå, nå. Han betalte 1K. Men 2,5 for en jakke var jo ikke så gale. Men da skjønner jeg det, Atle. Da er det verdt det. Du må jo bare promotere for Masterland på streamen den da et år nå. Det står Masterland. Ja. Men du må jo bare promotere nå til neste år. Kanskje. Kom fullt lokale. Ninja, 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 ninja! Like, oh, connect, yes, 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 yes! Er det noen andre i Stavanger fra LAN nå i påsken? Land, land, land! Thomas. To the left, green lane! Lopp som heter DDP, ja. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Det har jeg i hvert fall hatt før. Han tar Greek og deg, så han er ikke rik. We did it! Ja. Let's go, team! Han mener jo som deg. Kødder du med meg, Atle? Wow. Han så det fullt trommel, se. Carry, boys. Hey, boys, good round, good round. Where do you want to go? Well, Eugene, tell us the Frisbee story, babe. Thank you, Crackadoodle. Du tar streamen vår. Eller har du ikke streamet? Er det bare en liten kjærlekshost? Å, helvete! Satan! Skjønner det, setter østlendinger på musikk, vet du. De har jo ikke peiling hva de gjør, de bare trykker på noe. Klikk to play. Hadde det vært fullt i salen, så hadde det vært bølge her på skjermen. Alle hadde hoppet. Det er jo fullt. Jeg synes du så med hatt det i år. Fikk jeg også egen personlig logo på stortrommet. Nice. Så kult at du ikke lager hvor du har hatt LAN, og så var en linje av den veien, og så en på andre siden. Bøyler måtte han på... Han måtte på plass. Ja. Han er... Det er såpass, altså. Hette Victoria Secret, eller var det en annen ting han måtte? Sikkert hette Victoria Secret, for han har jo vært røyda nå i 3 dager. Møkke ad som kommer på hele tiden. Subscriber, da? Ja, jeg tror du slipper under hvis du enten sub, eller hvis du har sånn Twitch Turbo, eller det? Prime? Nei, Turbo, eller det? Det er ikke Prime. Eller Prime? Tror
Nei, han er Prime, så da er han ikke Prime. Er han satt på Turbo også? Nei, han er satt på Twitch Turbo, ja. Ja, Phantom kommer med en sub på han, rett før han skulle live. Nei, rett før han skulle avslutte av stream, men det var sånn en liten happy ending på slutten av det. Subs fjerner han et. Ja, men ikke hvis du har Twitch Turbo, da. Jeg tror du skal fjerne hans det også. Ja, jeg bare tenkte at hvis du holder på å streame, så er det greit å ha Twitch Turbo, for da får du mye mer tilgang til alt. Så. Jeg har så mye subs at jeg må bla meg ihjel for å finne dine. Da må du bruke de ofte her, så kommer de på topplister de, vet du. Skal vi se. For sure, fine. Det er bedre. Turbo. Jo, Twitch Turbo heter det. Vi må se hva det gjør for noe. Subscription benefits. Add free viewing with limited exceptions. Chat badge, expanded emote set. Custom chat username colors. Extended broadcast storage. Alle streamere må ha det, vet du, krakk. Takk for follow, Håvard. Men ja, Twitch Turbo. Bare google Twitch Turbo. Så det har i hvert fall jeg. Jeg klarer meg ikke uten det lenger. Dette er mine mest brukte. Åh, ikke for scenetryn, altså. Weezy, Slettern. Mine mest brukte. Vi må se hva Eirik linker her nå. Hva for en emote er det da? Soda, ja. Du subber til Soda ennå, altså. Kom an på om du bare bruker egen smak, eller om du har forskjellige. Har Twitch Prime, Mac. Ja, men får du ad-free med Twitch Prime, da? For jeg ser jo krakke du, da har jo Twitch Prime. Jeg bøtte koilen min. Bare trenger jeg, ja. Den fisken til Weezy mekket han jo selv, ble sikk. Ja, jeg synes han var ganske kul, jeg. Er det både en og to som gikk ut nå? Etter det der med Victoria... Jeg tenkte bare Victoria Secreten, jeg. Ja. Og bøtta koil, det går bare... Nå venter vi egentlig bare på båda, sånn at jeg spiller det siden. Skru bare av to deler. Kommer ut til koilen, så man skrur den ut, og så inn med nye, og så skrur sammen igjen. Så det er ikke mye stress. Noen som går og sover til. Åh, da gleder jeg meg akkurat å se. Bare husk at jeg velger rett ferdig, og sånn at det ikke blir sånn som han holdt nå, samt at de overfører kvit eller svart skrift på sin. For de fleste de bruker jo dark theme, så du så han ikke når han skrev han i chatten. Det er nok litt dyre dekk også, da. Å fy, det må være kaldt. Det så veldig kaldt ut. Oliver Solberg. Sønnen Petter. Er det? Mm. Nå kommer du med eget til mag. Hvem er den andre som kjører med det?
Tuller du å kjøre Solbergen med Ken Block? Ja, Solbergen må kjøre Ken Block. Ja, jeg tenker på kitten der. Fy fære for at livet han må ha konge. Jeg har kommet inn med en ny Solberg her av film, Born to Drive, hva det kan hette. Er det film om Solbergsalonge? Nei. Born to Drive. Fetter du? Han kan sikkert kjøre bedre bil enn meg, han, ja. Jeg tror jeg. Jeg elsker Doris i Mosby. Ja, det er det søte. Jeg skal være enig med deg i. Maren er bedre på barnekjøring, ikke ut i trafikken. Men da krysser vi fingrene, så ser vi jo det, når de kommer og blir godkjent. Det er jo bare leking. Nei, ja, ja, du må jobbe, jobbe. Hva koster du på en monster, Roy? Ja, men jeg koster du på en monster, Roy. Jeg måtte kjøpe en monster, Roy. Hæ? Koster deg 2,5 kroner. 50 kroner, Roy. En blåser, Roy. Jeg har ikke sagt at jeg gir han penger, greier. Hvorfor gir han 2 brusbokser? Ja. Det kan jeg høre. Han så fattig feier. Han gjør at han skal bruke opp og kjøre ut i Mottavik. Det så jeg jo på for ikke mange dager siden. Ja, men jeg så det ikke. Meg og Kalle tror jeg så det. SpaceX launch. Ja. SpaceX? Men det er jo det samme. Det er live. Ja, det er med å ikke så kanskje vi begynte å spole. I helst, ikke Phantom. Hvor mange er du søpt til? Herregud. Hva er det du nærer han søpt? Nei, han har emotes, for du får sånn emotes når du søpt til noen. Men jeg tror alt dette er en forskjellig av hver type. Nei, Niklas sin søpt et par ganger. Siren. Murphy, Tina, Sam, Bang. Ja, du har i hvert fall subbet nok folk, sier jeg kvant dem. Så er det ikke. Jeg måtte kutte ned på hvem jeg subba til, for jeg subba jo faen til alle plutselig, så var det sånn sikkert langt over 1000 kroner i subs en par måneder, sånn. Hvor ble det av DJ-musikken din? Ja. Oh god. Jeg tok ikke med min laptop i dag, vet du, så nå skulle han ta oss og styre showet her, så nå er det jo bare gjelder. Det er jo reprise, for faen! Det har allerede skjedd! Nei! Det er noe nå, bror! Jeg vet, det er klangeren min! Bror!
Jeg stod helt oppast der, jeg hører på... Jeg hører på årets russesanger. Adult. Jeg sa, er det sånn at jeg må stå og skru av kameraene her nå? Jeg sitter bare klar til å ta med hva jeg kan med nå. Oi! Oi! Hvem liker ikke litt russesanger, hæ? Den grå verste sangeren du finner. Hei, kjære internett. Hjertelig velkommen til atter et år med helt for jævlig russemusikk. Vi har som i fjor og året for der igjen også, så skal vi gå gjennom årets russesanger. Og i år så er det akkurat som en dritt som de andre. Jeg tenkte kanskje det var lurt å prøve å finne ut hvor mye en russemusikkprodusent tjener på denne drittmusikken. En back. Det var en kjærpe runde bokstav uttalt også, det er det. Nei, det tror jeg ikke på. Det ser også sånn ut. Ja, de der russesangene de går med på... Ja, men... Nei, nei, det er ikke det. Du er billig, du er...
Ok, vi kan ta på noe skikkelig nå, ass. Uff. Igjen er ingen feminist, og jeg skal ikke prege på med noen kvinner rettigheter og sånt. Jeg mener at de har kommet ganske langt i innstillingen. Hvor mange timer jobber du da, Atle, da du nettopp kom på jobb? Jeg følte litt sånn, ok, det her... Det var broderen endelig tilbake for å snakke med gamer. Nordlending bryter ned russelåter, ja, det er du helt rett i. Men du skjønner jo det, nordlendingene, de har ikke noe som heter russebusser og sånt, for de har jo sånne... De har jo reinstorbusser, de. Åh, nå er det endelig game time igjen. Nå er jo blant i på deg. Mikrofon aktivert. It's game time. Microphone muted. Jeg går opp med tenke likt, Atle, hæ? Åh, nei, hvor skaffet en sånn gode monster. Reinstyrt tralle. Ja. Microphone activated. Da er 20 måter. Håvard må ta på anti-skiten. Nei, Feisit sier at han må ta det på. Nei, han gir vel beskjed til de som har blitt rapportert, ikke jeg? Microphone muted. Jeg hadde litt jobb, men i går 5 timer i biltur, retur, alt lønne. Det var 1 time på et utsted for å sjekke skjenker. Da ble det reinstyrstektet mitt. Det er morsomt. Han har ikke fått antiskiten opp å gå enda. Microphone activated. Han har ikke antiskiten opp å gå.
Ja, det er kjekt når jobben betaler. Microphone activated. Microphone muted. Nei, jeg tviler på en hacker. Det er bare sånn hvis du bare... Følg med match nå! Nei, han må ta... Microphone activated. Jeg får ikke gjøre noe før han aktivert verken, så. Står svart på kvitt her på skjermen. Det har man, vet du. Nei. Raitas og Remake, du, det funker ikke så mye, jeg faen. Det står bare at jeg må ta på denne back-tingen. Jeg hadde betjent han hadde oppe, Røy. Oh god. Åh, oh, jævla trollmusikk. Åh, oh, seriøst, Erik. Må jeg ta på storskjerm da? Nei. Skru opp lyden litt. Ja, men mikken plukker du ikke opp, så de har ingenting. User disconnected from your channel. Nei, bare gå og sjekke hvordan det ligger med den her. Thank you.
Ja, ja, ja. Vi snakker senere, Atle. Mikrofon muted. Halla, Gostrex. Tyfe host. Vente bare på den siste skal få antiskyten opp og gå. Nei. Oi, oi, oi. What? Skal man sette, eller? Hæ? Jeg fikk Q, jeg. Ja. Å, ja. Ok, jeg er ikke så tydelig her. Skal vi se. Rart at det bare kommer inn, du. Ja. Er det reise mye over alle i min kanal også, din? Jeg må ikke spørre meg om. Hvis du hoster noen som kommer, så må jeg opp det også. Mikrofon activated. Hva skal vi gå for denne gangen da? Cash? Cash? Cash eller Mirage, low pass? Vi skal ikke spille Mirage. Jeg kan prøve. Ja. Banner med Cash. Åh, oh, ja. It's not joke. De banner jo Mirage. Banner Fano da. Ja. Nei, vi kjører Fano igjen. Nå er jeg spennende å se hva de velger. Mikrofon muted. Woo! Oi, satt! Fuck yeah, nuke! Det var faen air rape deluxe, ass. Så. Hey! Oi, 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 satan. Mixer, skru ned til speak, that's for sure. Jeg skriker etter de, ja. For det jeg hører, men det er bare mye låga nesten annet. Åh, nice. Det er nesten, da. Jeg ser den, en gang jeg kommer nå. Nuk. Er det noe nytt her, eller er det same old, same old? Nuk de ned. Det er det nye. Det er ikke sånn passway oppe langs lenger. Jeg ser ikke hvor lenge siden du spilte dette sist. Ja, det er sånn til. Da vil jeg kanskje starte meg i turen her på B-side for å se hvordan det ser ut. Der har de gjort det så mye. Husk du ikke har gjort for nye. Nede på B-siden, ja. Jeg liker meg godt på ham, det er godt å si. Det er en fin plass jeg henger. Ah, ok. Ja.
Ja, det er det vanlig greie, men jeg vet ikke om det er åpning der. Man, give me a gun. Det går legit, det er ikke han å kaste våpenen sin her. Jo, tryk på G. Nei, det går ikke. Se han da. Ja, jeg kula. Herregud, de er full primid lag, de. Det må jeg også. Ja, ja, men de er liksom et team. Team Extreme. Nei, for... Hvis jeg taper nå, så er det showmi som feil på grunn av jeg ikke har stolen. Ikke min stol er den. Nå er du helst ikke med deg. Switch, yeah, please switch. Switch, switch. Yes. Er det best å ha T-Zero først der? Nei, men det er med dette her, så spiller jeg sammen, sånn til. Så slipper du det. Det er sånn, ja. Kan vi bare ut og rett ned? Eller? Ja, ja, det kan vi vel. Skyter litt. Fanger. Jeg kjøver. Biter litt hodet her. Hodeskudd. Men bare kom oss videre, det er ikke noe som tapper opp. Ja, folk er for litt for trigger happy her. Han takk. Kontroll. En av som går opp, rampesteve. Ja, det står en. Ramp, ramp, ramp. Det er en da. Så, har du sett den? Ja, ramp, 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 ramp. Uta da, men. Ja, den uta, ja. Nice. You got nested. Nei. Egon, on me. Han har hoppet av silo. Nei, hva faen? De rusher meg! Tage. De rusher meg, rusher meg. Ja, men si det! Jeg sa det jo! Hva? Takk tre ganger. En gang, en
This is what we have been working for. Fascia. APP, ja. Det är ingen så här. Vad tog ut det? Ja, bombor, ja. De har blivit steintråden. Jag står close i hjørnet. Ja, jeg prøver å få tak i bomber, jeg gjør. Vet du? Bra. Ved bomber, ta engriften der, ellers. Skal være en ut i alle. Jeg tager 5 sekunder bomber til Elo. What? Jeg er nu på kryboksen til og med. Ekko da. Yeah. Let's go. Åh, vad noe jævligt da. Ja, greit å vente på nades. Her ved garasjen i hvert fall. Nei. Vi har dobbelt av det, garasjen. Ramp eller noe sånt? Ja. Da har de av i døra, ja. Nei, jeg er ikke gærlig, ja. Hva sakker med blokking her, da? Jeg har gått under smoken her i hvert fall. Åh, han er i rampbakken der. Åh. Skulle du. Da. Folk må jo. Hæ? Faen. Disse pusher jo. Bare venter på dem. Nei, men. Nei, jeg pusher jo ikke når vi skal pushe. Vi blir bare stående på etterkant. Nei, men det var jo noen som gikk inn og smoken og døde, så står vi med på andre siden smoken. Ingen som sa noe. Jo, jeg gikk inn og smoken, så var det ingen der. Pusher. Hitta container. Nei, det er to der. En kloss med en av ut. Tenker jeg gang. En garage her, men.
ball ned, så jeg først. Ja, nå så jeg jo ingenting. Jeg skulle bare pike henne en gang. Nei, pass på rød. Så en av... Jeg ser rød. Ja, en er fan. Ja, men det står en klar som en av. Åh, jeg er rett om døren her da! Ja. Ja. Nå er det da. De smaker lobby. De har pack. Det var en av ned da. Kommer sikkert sikkert. Lave, sikkert. Hva da? Hallo. Vent det. Valg av det. Nei. Ja, det var. Nå er det seit. Nei, nå er det oppe. Jeg går og vent. Main haven, ja. Power scope bug. Main, main. Alek! Godt jobba. De spiller jo bare av deg, disse her. Jeg har det ikke aim, eller det? Ja, men du har mulig å legge en, Roy. Ja! Bak deg. Kul, jeg er ikke bak. Eller Eppegal, har du en? Ja! Det er i hvert fall to ute. Hvor pusher henne, sa du? Vamp. Hvor faen er den oppe taket? Jeg går ikke med skadet meg her. Ok. Åh, oppe taket. Ja. Okay. Det siste det. Hva var han, mann? Oppe taket, siste. Han kommer med nå. Han skal gå frem. Kommer sikkert heaven. Pass heaven. T-spawn. T-spawn. Ok. Vi tar over før han. Han saver sikkert helt bak i spawn der. Idiot, kukka! Åh. Oh. Det var bra. Nei, jeg hadde vist fått. Ekko her da. Careful push. Ja. Close in. Main in. En ut i yard-garasjen. To med en, to med en. En close med en nå. En i garasjen. Bare pass på. En med en. Var det i garasjen der? Åh, kommer bak de. Han er på høyre. Heaven, ok. Jeg lurer om det er bare høyre til i garasjen da, kanskje. Det er kanskje bomba heller, så jeg kommer... Ja, jeg går til bomba.
Vi går hen. Åh! Er i spawn. Han er bak, ja. I spawn vår. Pass på å bombe han. Han er i... Jeg tror bare skal jeg faen i det der høytgreiene, for vi tar jo ikke holdene. Og så innsider du bare pusher ut det hele tiden. Springer på. Tappet. Bare snøre. Go, go, go! Ja. Ja, så da legger jeg etter en kosmos. Men hva skal man? Skal man ta ut, eller? Ja, prøver det. Åh! Oh, okay. Det er kjøpig blod. Jeg tror jeg så en secret. Det er sikkert. Sikkert, sikkert, sikkert! Oi, garasje, garasje. Garasjen er nå. Blir det. Hvor skal jeg bag? Ja, skjønner jeg. Så kommer secret. Nei, det er det. Men bare være raske, for de trekker så jævlig. Ja. Så klart! En ja. Men prøv å være intre fra gul hus her. Han bare... Ja. Hvis man prøver på det nå. Hva skjønte? Ramp død. Hva skjønte? En heier, død. Nice. Flasher, heaven. Et eller annet. Han var heaven, tror jeg. Oppå. Ja, oppå, ja. Midt der. Ja, kom an. Sånn, ja. Killer. Hva kaller vi det? Silo? Ja. Ja. Nei, silo ute, mente jeg. Ja, ja, hvis du er inne, alle er inne, så er du... Ja, ok. Det er bare seg siden oppå der. Eller oppå siten. Jeg trodde han var heaven, jeg. Close her. Fuck. Fuck. Bag! Ja, satt derfor jeg var inne. Alle står og skikker en press. Ja, vel. Det er bare en av oss alltid har. Siste mann, han holder alltid en bag uansett. Det er nyttig ikke å si det, for det kommer ikke holdt. Jeg får se om vi får entry på ramp igjen. Kan jeg holde litt kjærlig ute, jeg? Ja, jeg går på siden. Jeg piker seg bare holde hvis de pusher. Close.
Han er inne i garasjen og ser mot døra. Det. Helt klass. Jeg står main. Ta på deg main. Han er svart main. Du er main. Jeg har også en ram. Jeg bare utfordrer ikke meg. Har du flashet main eller noe? Nei, jeg kan flashe ut main der. Nei, ja faen. En gang til. Faen! En pusher ramp. En pusher på ramp. En setter, vent. En ramp. En kommer gul, så pass på. Han var en pusher ramp, så du. Det siste. Han kommer heaven nå, men... Han var jo etter den. Nice. Han er alle. Og den er siste. Jeg tror jeg ser det. Nei, jeg var på borte. Du har? Nei, jeg finner ikke. Close vent. What? Jeg så kanskje den, jeg har ingen anelse. Han sitter oppe S-skudd. Hva er det der oppe? Hvordan er det der også? En sikkert. Nei, en på rampen er død. En på rampen er død. En sikkert. Jeg pusher ned ramp. Nei, den kom fra... Under heaven. Kommer mot ramp. Det er ikke flere fra heaven. Jeg er nødt til å pushe A. Volley er main. Og to oppe. Det var en heaven. Jeg visste han sette. Oi, helvete. Det er en time her, liksom. Nå er det god sida. Jeg tar gjerne ramp, hvis det er greit. Ja. Spiller 3 inne på sånne. Jeg spiller gjerne. Go, go, go! Jeg er ute, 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 ja. Alle. What the fuck? Gulus. Holy. Okay. Bombe ligger ved en, eller radioen. En main. En ute på A-site. En til ute på A-site. Flash over her. Han er på planten nå. Han har ikke bombe da. Bombe ligger inne i... En står på denne stramp. Vent bomb. Faen, det er så doppelpikk, sånn! Faen, så gjennomstørt. De er gode, sånn. Så du var mye perkele. Ja.
Mm. Nå har du jo buy round. Let's go, let's go. Ligger med ut da. Litt av silo. Ja. Ah. En død silo. Nice. Smaker her. To ute. Det er en oppe. Taget. En oppe silo, ja. Nice. Jeg går ikke en smak til deg, Håvard. Bytt ut våpen ditt med Anders. Kan jeg walk in, man? Kan jeg walk in? Nei, ikke noe. En rød. Ok. Jeg har litt crossfire med deg, den. En inne bar. Thank you. So that much. Jeg åpner dørene. Flashramp. Å, nydelig. Hva, de hadde pistol? Ja. Spring ned, du, Håvard. Det er bra to fremme ned. Folk gjorde det, masse. En game 1. Vi har også en lobby. Sikkert. Mange, du har ikke. Inne i vent, dog. Main 1. Vi pusher ned, da. Inne på B-site. Oi. Ja, det er en lobby også, kanskje late, ja. En venstre her nede. Hoho! Vent. Det er sikkert noe rom under der. Den er ute. Ah! Han brant inn der. Jeg kan ta oss og holde rampe, og hvis du bare springer secret, så kjøper jeg deg. Ser secret der? Vett i venten. Vent om. Så det er ingenting lobby? Ja. En her. Ingenting lobby? En lobby, nice. En ut fra garasjen. Ja, to ute. Det er en rød og en utenfor. En lager squeak. Thank you.
Wow! Okay. Okay. Ser du sånn ut, Doftoff? Eller vil du bare gni deg så godt inn i kjøket? Du må rotere litt på hold, da. Det er litt for teit. Nå har du bare en kose, altså. Det var greit for sent. Jeg har aldri vært kjapt, de er. Åh, herregud, altså. Det er bare smør for her, vi møter jo. Det virker i hvert fall sånn. Det føles ikke ut som det er i hvert fall level 4, det er sikkert. Prøv igjen. Jeg skal få pisse. Kanskje streame sånt, vet du? Å jævlig fært, han er så bort i kjøleskapen her. Neida. Det går så fint ofte, det er bare for gøy. Jeg bryr meg ikke. Kom igjen, finger. Nå er jeg der jeg begynte her om dagen. Hvis det er ferdig så mye poeng der. Ja, man har blitt suttet begge ganger da. Hva er det? Nå har jeg sikkert gjort det ræva begge ganger da. Ok, jeg gjorde ikke så jævla galt for før nå. Vi kjører, så gjorde jeg det på... Uff da. Ikke bra, ikke bra.
Oj, oj, oj. Palmarna var ju så fick du det smörgåft. Så nu blir jag streama i dig, hä? Ja. Och så den styggaste kniven som du kan få. Hur fan är den styggaste kniven du kan få? Spör Roy, han fick nästan nigga. Ja, man käkar så fin det då. Jag råkar klara inte att säga allt. Åh, god. Kan väl vi gå för denna gången då? Banne nuk, banne in, för så ser man.
Ja, Roy! Hva vil du spille? Train? Ok. Hvis du vil ha train, så får du train. Microphone activated. Hva faen var det for en lyd? Yes, men så kuk. Håvard? Lock and load. Hva faen, train? Gjør ikke. En nære til venstre. En close. Yeah, okay. Ja, ja. Hun var kjapt her, kom igjen. Hva planten? Hello? Hello? Mye kjøy, ja. Kjør på meg. Nei! Jeg var så kvidig, jeg skulle være med å pushe høy, men jeg ble T-flashet så jævlig. Jeg koser meg litt Ivy, jeg kommer i rushet.
Nei, vi skal pike her i noe. Jeg har ikke en game. Dan. Har du dem ikke? Dan. Ja, ah, ja, Dan. Opp på taget, nærme. Han gikk ned. Jeg holder på. Jeg holder på. Da er en der. Han. I faen på seg et. Falt på flere. En lava. Lava. Siste, lava. Lava, ja. Toget. Nei, det er ikke tid. Nei, åh, han piker meg. Han kommer opp nå. Halle. Jeg hittet på. Faen for timing. Det var. Så er vi jo også tatt B backside. Ja. De har bare en single som piker dem. Snur dere rundt. Skal vi flashe meg? Ah, ja, ok, du flasher sånn. Den bommer. Den er det også? Ja. En opp taget, opp taget. Sett deg. Sett deg opp nå. Funda. Bare få oss opp, ja. De er jævlig aggressive da, så du bør vente deg på piks. Det er litt rolig, ja. Det er en som liker å pike eller over, altså. Åh, oh, det var åpning. En trekker mot settling. En hitter Ivy. Har du noen pakke? Hoppa poppen. Ja. Kjør på. Ut, ut, ut. På bombe, på bombe. Nice. Ja, det er en bombe site. De har en Ivy. Jeg vet ikke hvor, for ingen sier noe. Det er en... Hva sier du? En connector. Pass på pop, noen. En back ned. Siste. Da er det to igjen. Siste vakon. Nei, hva var kål ting? Få se etter. Vi har i hvert fall en til alt vi piker i, vi vet ikke om resten, men det er noen kommer, tenker jeg. Opp, bak, bak oss toget, til venstre. En opp på treen helt bak der med Ivy. Det er aldri, eller hva dette. Opp på grønt tog der, da gjør det, Tabby. Det var hell, hell, hell. Siste hell. Jeg har fan hopp til. Åh, faen.
på fortsatt heller. Så var en close. Det må du gjøre henne. En i pop. Ja. Jeg vet ikke, jeg tror han står bak med CT på heia. Flash Ivy. Jeg smaker Ivy Train. Flash Ivy. Flash Ivy, det var hell. En pop dø. Oi! Ja, hell. Hell tog jeg oppå. Åh, jeg er så flikker meg. Ja, det går over kanskje. Erlen har vel to dropp. Ja, det er ikke hvis det er så komplisert ut nå. Det er bedre å bare farme de killsene sine. Så lenge vi har råd til å gi henne et våpen, så har vi råd til å ta vinne. Ja. Det er en som pleier pushet eller hva? Ok. Til slutt. Nei, jeg står close, sånn. Før jeg sier, ja. Spotter ingen Ivy? Åh, Ivy minus jeg på 50. Ja, han der inne. Close. En i pop. Ok. Jeg kan holde pop, jeg har 4 HP. Se da, jeg setter meg ned, så sitter du oppe med meg, så hopper du oppe med meg ned. Klar. Å gud, jeg føler det kommer ned nå. Lilla bare trekk, oi, ok. Sandwich. Ha! Hallo? Team? What? Syv HP. Ja. Fire HP da vi var. Hva skal jeg? Det er syv. Hitt han for 20, så. Hei, Hel. Jeg likte den i poppen, altså. Alle bare low, og når man har muligheten for det. Jeg hopper rett ut, jeg. En heve. Åja. En heve på mitt tak. Ja, jeg så den. Satan! Jævla dritt deg inn. Er det noe CT eller T-map dette her? Jeg vil si det meste er T når det er random folk. Kjøre glasscannon. Hun har mye potensial å jobbe på V, altså. Den tar våpen, bare smoker han vekk litt, og lower kan man også smoke, altså, ingen forskjell. Hva er det, typ, men? Jeg har pika, Ivy, sånn litt i kart.
Hvis du piker litt under meg, så kan jeg hoppe opp. Det var ikke han som pleier å være der. Kobe pleier å stå og holde hell. Smoke man. En høyre side. Ja, Kobe er hell. De sender bare bots og får pizza og sånn. Opp. M side. Jeg holder hell. Hello. Ah, en Ivy. Satan, jævla Kobe'en! Få dobbeltkits, hva jævla jeg hender. Oi. Frontog, en mellom tog og bag tog. Han piker så jævlig sent, jeg har satt og holdt hell konstant. Hvor er Helena? På andre siden Olof. Ja. Sitter og distraherer meg. Ja, jeg synes det er jo veldig distraherende. Vent på. Han er low. Hva rip ikke? No. Pass på Kobe, pass på Kobe! Hallo, jeg forstår meg ikke på han der. Foran alle tre. Men sånn som det her, så er vi tre mann inne i hål, så løkker meg, men så springer Roy videre, så må jo dere hjelpe ham, snakker. Sånn generelt, hvis en kompis eller en teammate står og fighter inn, pikk med han, ikke står og venter han døde og så pikk. Jeg har døde jeg først, jeg kunne ikke hjelpe. Problemet med meg var vel at jeg var foran dere, så jeg hadde jo... Det er ikke teamkill her da, det var det skyde. Var det ikke teamkill her? Nei. Ja, da beklager jeg. Faen. Pass på Corbyen. Åh, en pusher er dropp! Åh. Corbyen piker. En til pusher lower fra B. Han er i trappa. Close å droppe der. Jeg tror han fikk våpen. Hedde du faen ikke? Det er to av IV. Jeg hadde bare pistol. Sånn at jeg tog opp med meg. Nei, det står. Ja, eller bare. Det er to Ivy som vanlig Kobe og han har digital. Det er bare pistoler, mange av de. Hva er en bag derfor? En var lover. Ja. Jeg waiter. En close. Under side. Backside. Øvde. En close. En var på tag. Det var ikke flash. Der, en der. Ja. Nå var det. Nei, det var ikke tid. Fuck, så galt. Fighten er lagt. Sønne.
bossa på, eller skal vi ta en sånn... Semi-echo? Semi-echo... Ja, semi-echo. Ja, vi kan kjøpe neste. Ok. Inni, klart, pop. Hei, det var meg på. En til tre ut. Kom her da. Gå. Kast nå på Kobe bag. Det vet jeg om to bag. Nå må du... Ta en bag. Jeg forstår ikke hvordan det går her. Når han ikke dør. Prøv å kjappe deg. Ja, jeg tenkte på å ta feil. Ja, ved Ivy. Nei, ja. Du må ta på backside. Smoke armor. Kjør flash, Kås. Jeg er klar for å gå ut. Ja, vi har en flash. Vi har ikke. Ingen har flash. Jeg måler meg ute på her, ja. Er det på bak? Bak på bomben. En pop, kom Conn. Han sprang ikke opp på. Ja, en kom med Conn. Jeg lar. Hey, Conn. En hit er low. Ingen her, ja, nice. En hit er low, wow. En hit er nye. Nei, push her, ja. Pass på. Og legger opp der. Ja. En grønn tag, en link. Rød tag og link. Ja, en ut fra... En med droppen. En hell. En pop. Siste pop. Pop. Femte. En kasse. En smoke. Pass igjen. Nei, takk. Trein. Det gjør det. Nice. Pass på Kobe høyre nå. Hva er ditt med? Ja, en close hell. Close. Hei. Faen. Hell fortsatt, ja. En bug. Helt bug. En midt på site. Nice. Litt på site. Han tar den. Han er død. Conn. Hvis du hadde sett til den. Site er jo flere.
Jeg kan holde live igjen. Holder på B-agentene her, lover. Skal da vinke jeg. Jeg heier. Tiger. Tiger. Mega Tiger. Time to earn our stories. Jeg er nødt til å lave opp B2. Ja. Jeg holder litt back. Jeg kommer med Molly. Back kommer ut fra nå. Push and close. Ring hjelp. Nei, close, nei. Bare bygger vi, Håvard. Ja. Herregud! Jeg må begynne å bruke Petro 1000. Det er faktisk kanskje nå. Det er jo noe nytt at du har rå andre runden. Push, push, push. Ja. Jeg har tre runden for rå. Ja. Ja, de pusher ut lower. B lower. To heier. To ute på B side. Å, oh, to heier og to lower i hvert fall. De kommer til å prøve, de kommer til å prøve å klare seg farme. En higher, low. Høyere nede, på vent. En til, no. Ja, close. Mange fikk med? Ingen? Nei. Ja, det er jo greit å finne ut. Jeg fake flash i close main for deg. Jeg pusher lower opp her. Tre støk. En white boss. En TB. En close oil en plass. En lower. Nei, jeg er død. Nei, nei, nei. Jeg kom bak. Han er død. Ja. Titan er død. Heia! Ja, heia. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Kutt, det har jeg ikke. Kan jeg gi deg på råd i bytta, så bare tar du... Ja. Eller jeg kan spille en link, bare holde lava derfra. Ok. Skal jeg bare spille... Bare spille lava. Heier eller noe sånt da? Ja. Ja, alle var vel heier, ikke? Jo. Ja. Flash og smoke her. Det? Ja. Ja, jeg faller Olav. Kommer sikkert hell. En ute ved L. En til heier. Ok. Blåtorg. En svakker. Det var en close hell i hvert fall. The electrical. Han er der nå. En ute. Lover. Nei, vi er ikke det her. Takk jo. Ja, det er bra. Ja.
Jeg målte av main, og så skal vi ikke bare. Du kommer inn bak deg, Ivy. Kom inn late, Ivy. Sandwich.